Hallo! God morgen. Siste forelesningen nå. Dere må bare fortsette å sende meg spørsmål i chatten. Vi har god tid da. Jeg har ikke sånn kjempemye vi skal gå gjennom. Det hovedsakelig, når jeg så på Kahooten fra sist, så var det hovedsakelig funksjoner som vi skal repetere på i dag. Så føler dere at jeg har hjernekontroll på funksjoner, så kanskje ikke den her den mest interessante, men jeg har prøvd å ta med et par morsomme funksjoneksempler, så vi kan liksom ha det litt morsomt med dem også. God morgen til alle i chatten. Ja da, bare spør. Jeg var oppe til sikkert klokka 10 i går kveld og svarte på e-poster, så jeg skjønner at det er litt stressende rundt slutten på rapporten og eller slutten på prosjektet, og det nærmer seg eksamen. Yes. Vi hadde en liten ekstra øvingstime i går. Vi hadde et sånt studdasmøte for litt siden, og da fikk jeg høre at det var veldig full kø på den timen som var på mandag. Så da satte vi opp en ekstra en på torsdag, for vi så at det begynte å bygge seg opp litt. I tillegg så kommer jeg til å være på øvingstimen i dag. Så bare for å ta unna noen flere spørsmål, sånn så det ikke blir helt tjåkafullt, og vi møter opp litt tidligere enn vanlig i dag. Så hvis dere har noen spørsmål, så må dere gjerne komme tidlig. Det er et par av studiasene også som kommer litt tidligere i dag, så vi prøver å få unna alle spørsmål som dere måtte ha. Yes. Det var det ene. Spørsmålet i chatten, kan du, ja, så dere må gjerne dokumentere måten dere får koden deres til å kjøre på andre maskiner og sånn i rapporten deres. Det er bare et pluss, som vi har diskutert litt her i chatten allerede, så har vi måter å få testet koden din på uansett om den ikke fungerer direkte i Venven, eller virtual environmenten din, som du sender med. Og jeg og sensor kommer til å være ganske snille på sånn at vi installerer de eksterne kodebibliotekene dere har tatt med, for eksempel i et annet prosjekt, og så prøver vi å få det til å kjøre. Men vær snill og gjør det så lett som mulig for oss, for det er ganske mange oppgaver å gå gjennom. Ja. Yes, yes. Jo, det andre jeg skulle ta i dag var at jeg tror dere har fått en e-post om det her allerede, men jeg har blitt bedt om å ta det litt sammen med dere allikevel. Så jeg nevner det nå, så kan jeg sende ut en kunngjøring om det etterpå. Siden det har blitt veldig sånn isolert, veldig sånn hjemmekontor, det er ikke mye aktivitet på skolen her, dere har ikke fått truffe så mange nye studenter og sånn enda, så har det blitt satt opp en løsning på det her, og spesielt når dere skal jobbe fram mot eksamen da, så hadde det vært antageligvis veldig nyttig for dere å jobbe i kollokviegrupper. En kollokviegruppe er bare en, du møtes for å jobbe med noe sammen, ikke sant? Så hvis dere sitter fast på noe, så kan dere samarbeide, og den beste måten å lære på er jo å lære bort. Så det er den beste måten å pugge på hvis du, så selv om kanskje ikke du blir med i en kollokviegruppe, det jeg prøver å si er at det er verdt å være med i en kollokviegruppe uansett, for du knytter nye kontakter og du lærer av å lære bort også i tilfelle. Ja, så jeg kommer til å legge ut en link i description under her, hvor dere kan være med på sånne digitale kollokviegrupper til å øve fram mot eksamen. Dere kan melde dere opp på det, og så blir dere satt sammen i sånne kollokviegrupper med litt sånn tilfeldige gruppeplasseringer. Det er noen som setter dere i disse forskjellige gruppeplasseringene, så kan dere jobbe sammen. Ja.
Så kollokviegrupper, ja, da blir det litt lettere å øve når dere jobber med andre. Pie chart. Nesten litt trist, vet du, å måtte ta siste forelesning igjen nå. Hvis vi skal repetere litt på funksjoner. Functions. Nå regner jeg med at dere har sett hvordan funksjoner ser ut, så ettersom dere har jobbet med prosjektet og sånn, så jeg kommer nok ikke til å ta det helt fra bunnen. Men for å lage en funksjon, så må du definere funksjonen først, før du kan bruke den. Så vi lager en, jeg bare kaller den for my function, for eksempel. Og så skal vi print ut et eller annet her, ikke sant? For eksempel, hello PyCharm. Right? Så nå hvis jeg kjører denne koden, så skjer ingenting. Nå har jeg definert en funksjon, men for å bruke den, for å kjøre den funksjonen, så må jeg kalle på den, ikke sant? Så myfunc, eller myfunction da, kjører jeg den nå, så printer den ut hello PyCharm. For å repetere litt, dette er funksjonsdefinisjonen. Dette er funksjonskallet. Vi kan sende med verdier, såkalte argumenter eller parametere, til funksjonen. Så for eksempel, vi kan skrive ut, vi tar en tekst her da. Vi tar imot en tekst, funksjonen vår tar imot en tekst. Sånn. Bruker jeg en sånn format string her, legg meg ikke til den F-en. Og så kan vi sende med nå en tekst, ikke sant? Så hvis jeg skriver world her. Sånn. Så bruker det argumentet jeg sender med her til inn i funksjonen. Så jeg kan bruke den samme funksjonen til å gjøre like handlinger, ikke sant? Universe. Det er sånt, ikke sant? Hey. Så jeg kan bruke den samme funksjonen til å bare ta imot. Jeg kan bruke den samme funksjonskallet til å gjøre lignende ting. Ok, så nå har vi sett funksjonsdefinisjon, vi har sett argumenter, vi har sett funksjonskall. Bare for å repetere det da. Det du sender med funksjonskallet her, kaller vi et argument. Det argumentet kan være forskjellig fra hver gang du kaller på funksjonen. Den variabelen som settes opp der, den txt-variabelen, kaller vi en parameter. Tekniske definisjon på det. Ok. Funksjoner kan også returnere ting, og det skal vi se litt på. Så da tar vi bare noen eksempler. Vi leker oss litt med funksjoner, vi lager noen funksjoner. Veldig bra at dere hjelper hverandre i chatten og sånn her. Jeg regner ikke med at det kommer til å være like mange på forelesningen live i dag. Det er veldig flott at det er såpass mange som det er her nå, men jeg regner med at en del av dere sitter og jobber med prosjektet. Alright, så for eksempel, vi kan lage en funksjon som ganger to tall, og da kan vi se på hvordan det gjøres bak gardinen, ikke sant? Bare for å ta et eksempel. Multiply numbers heter den funksjonen. Den funksjonen må jo selvfølgelig ta imot to tall, for den skal gange to tall sammen. Så vi har x og vi har y, bare kaller de parametrene det. Og selvfølgelig, vi kan jo bare gjøre sånn her, x ganger y, men det blir liksom, da mister vi litt av poenget med denne funksjonen, så vi kan gjøre en litt mer ordentlig gjennomgang av hvordan du faktisk ganger sammen i baken. Så, vi har en result. Den er null. Ikke sant? Foreløpig så er den null.
If y, altså parameteren som vi sender med, if y er lik null. Husker vi snakket om logiske utsagn. Nå sjekker vi om y er null. Og det her utsagnet her returnerer true eller false. Return 1. Fordi hvis jeg skriver multiply numbers, og så skriver jeg 2 ganger 0 for eksempel. 2 ganger 0 er 0, selvfølgelig. Det er vel det jeg mente å skrive. Yes. Er det, jeg regner med at jeg har blandet to eksempler her nå, den eksponenten og gangen her. Ja. Ok. Else, i andre tilfeller, så skal vi gå gjennom for, vi setter opp en for loop, som skal plusse på tallet x y ganger. Ikke sant? Det er jo det ganget er egentlig. Vi sier bare at hvis vi har 2 ganger 2, så sier vi jo at det er 2 pluss 2. Ikke sant? Det er 2 2 ganger. Så enkelt er det. Så vi plusser egentlig. Det er en adderingsprosess som skjer i bakgrunnen. Y. Hvis dere tar algoritmer og datastrukturer, så kommer dere til å se mye mer av den der, lære mye mer av hvordan ting skjer i bakgrunnen, hvordan er det egentlig vi sorterer ting, kan vi lage flere typer sorteringsfunksjoner, for eksempel. Ja, jeg skal ikke ta for mye vanskelig terminologi her. Result pluss er lik x. Og return result. Skal vi se, nå fikk vi en eller annen klage her. Hva er det jeg har gjort feil? Inn. Sånn, og den returnerer jo en verdi, så vi må printe den. Og den blir 4. 2 ganger 2 er 4. Trenger vi å kunne lambda-funksjoner for eksamen? Nei. Det er ikke nødvendig, men det er ikke noe vanskelig heller. Det er jo bare en komprimert if-else statement. Så. Men, altså, nei, jeg kommer ikke til å teste dere på lambda-funksjoner på eksamen. Ok, så denne er kanskje ikke nødvendig. Da skal vi si... Kanskje vi kan rydde opp i koden vår litt. Det var litt sent i går når jeg lagde de eksemplene her. Sånn. 4, 0, 0. Alright. Så 2 ganger 0 er 0. 2 ganger 1 er 1. Nei, 2. Unnskyld. 2 ganger 2 er 4 selvfølgelig, og så videre. Så den fungerer. Vi har laget nå en funksjon. Den sender med 2 argumenter. Den tar imot 2 parametre her. Vi lager en variabel som heter result, og den er lik 0. Og så går vi gjennom, vi plusser på x y antall ganger. Ja. Og så returnerer vi result. Så return er veldig viktig at du vet hva det er. Det er viktig å huske at du... rekkefølgen på funksjonsdefinisjon og funksjonskallet, altså funksjonskallet må skje etter at funksjonen er definert, det er viktig å huske, at man kan returnere result. Så det er egentlig poenget med det eksempelet her. Kan vi se om jeg kan ta noen spørsmål i chatten her. Nei, det er riktig. Du skal skrive inn studentnummer og studentnavn på prosjektet deres. Ikke på eksamen, men på prosjektet deres så skal det skrive inn studentnummer og studentnavn. Og det er visse grunner til det, hovedsakelig for at
Noen av dere har valgt å gi inn egne prosjekter, og vi må holde styr på hvem som har gitt inn egne prosjekter og ikke. Og det blir vanskelig hvis vi kjører det på kun kandidatnavn eller kandidatnummer. Så vi måtte gjøre det på studentnavn og studentnummer. Jeg har jo ikke noen personlig forhold til studentene her, og ikke sensoren heller, og siden både jeg og sensor retter samme oppgave, og så sammenligner vi etterpå, så det blir en fair retting uansett. Ok. Jeg skal ta et annet eksempel. Vi har fire eksempler har jeg tatt med i dag, og så er vi egentlig ferdige. Jeg skal lage en eksponent. Altså, hvis dere husker fra grunnleggende matematikk, så har vi en eksponent. Vi har et basetall her, grunntall 2 i annen, eller potensregning, ikke sant? Vi har et grunntall og en eksponent. Og det er det samme som å si 2, grunntallet ganger med seg selv 2 ganger. 3 er 3 ganger 3. 2 i fjerde er 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2, ikke sant? Ganger med seg selv et visst antall ganger. Yes. Så nå skal vi lage, det finnes jo denne, det symbolet der, men hva er det den egentlig gjør i bakgrunnen? Hva er det den oversettes til? Jo, den oversettes til en eksponentiell eller eksponensial funksjon som håndterer de to tallene du gir. Og hvordan kan vi kan lage vår egen eksponensial funksjon, bare for å ta det som et eksempel. Exponential. Right? Exponential. Og den tar et grunntall. På engelsk så heter det base. Og eksponenten får korten til exp. Sånn. Skal vi se. Ok, har jeg oversett et spørsmål her i chatten? Jeg kan gå opp og se om jeg finner den igjen. Meldingen er trukket tilbake, stod det der. Når jeg går inn i innstillingen, så er det SPR-prosjektet blått. Er dette et problem? Nei, jeg tror ikke det skal være noe problem. Send meg gjerne bilder av hva du mener på mail, sånn at jeg ikke har misforstått deg, men jeg tror ikke det du sier er et problem. Yes. Alright, så hva er det denne skal gjøre? Den skal jo returnere et eller annet, ikke sant? Det er jo greit. Så vi kan bare skrive pass foreløpig. Pass, som dere kanskje husker, det er bare en sånn midlertidig sak som gjør så du klarer å kjøre koden din. Den skal ikke være med et ferdig program, men den er bare for å... For hvis jeg ikke har med pass her nå, og kjører koden, så får vi en syntakserror, fordi vi ikke har fullført, vi har ikke lagt noe inn i funksjonsdefinisjonen. Så hvis jeg skriver pass her da, så sier jeg ok, greit, da overser jeg hva som er inn i funksjonsdefinisjonen, og så kan vi fortsette med programmet. Så det er bare en sånn midlertidig sak som vi kan sette inn mens vi skriver koden vår. Yes. Når vi skal ha eksamen den 27. november, blir eksamen lagt opp i Inspera. Det er riktig. Er det multiple choice? Og svaret er ja, hovedsakelig multiple choice. Det finnes et par andre muligheter som kan være med der. Det er litt sånn drag and drop og litt sånn. Men det blir en slags helautomatisert eksamen. Fordi jeg og sensoren må bruke så mye tid på prosjektet, så har vi ikke så mye tid til eksamen. Så da blir eksamen blir veldig automatisert da. Ikke helt automatisert, men ganske.
Så det blir multiple choice, og så blir det drag and drop. Flervalgspørsmål. Ja, det er forskjellig. Yes. Så her skal vi bruke en eller annen funksjon, eller vi skal definere en eller annen funksjon, og vi skal bruke denne funksjonen, den må returnere et eller annet. Vi skal kalle på den funksjonen, exponential, sånn. Og så kan vi gi den noe sånn testtall her, da, bare for å se om det faktisk fungerer. 2 i 3, eller skal vi se, 3 an, sånn. Og her får vi en liten squiggly line, fordi at den vil ha 2 space der. En ting som jeg kan gi dere som tips igjen da, til eksamen, bruk denne warning-saken her oppe, og se, altså her er det veldig lett å fjerne sånn der tullefeil som ikke trenger å dra dere ned på prosjektoppgaven deres. Si for eksempel, hvis jeg ikke hadde hatt en line, endline her nå, så får jeg en PEP 8 warning, no new line at end of file. Det er bare å gjøre sånn, og så er den warningen borte, ikke sant? Det er et godt tips. Nei, så nå har jeg nevnt det ganske mange ganger, så, men det er greit, jeg kan si det igjen. Prosjektet blir ikke rettet på kandidatnummer, det blir rettet på studentnummer og studentnavn. Eksamen blir gjort på kandidatnummer. Så vet dere det. Ja, så denne funksjonen må jo gjøre noe. Forløpig så er den jo helt tom, så vi må legge inn en eller annen logikk, en eller annen funksjonalitet, ikke sant? Så vi kan igjen legge inn en sånn result-variabel. Og den skal jo holde på resultatet vårt, den ferdige verdien. Jeg kan starte på 1. Så kan vi gå gjennom for i in range exp. Altså, vi skal gjøre noe like mange ganger som det er tallet exp her oppe, ikke sant? Så hvis den 2, så skal vi gå og bruke loopen her til å gjøre noe 2 ganger. Hva er det vi skal gjøre 2 ganger? Vi skriver inn result. Er lik result, det den var tidligere, ganger base. Ok. Og nå skjønner dere kanskje hvorfor jeg har skrevet 1 her. Hvis jeg skriver exp er 0 her nå, så sier den, ok, da skal jeg ikke gå gjennom denne loopen her noen ganger. Og da er svaret 1. Hva skjer hvis vi bruker, jeg kan hente opp kalkulatoren her nå. Hva skjer hvis vi skriver 3 opphøyd i nullte? Den vil den ikke gjøre av en eller annen grunn. Hvis jeg går til vitenskapelig kalkulator, programmer, nei. Science. Så skriver jeg 3 opphøyd i, og det er helt feil. Ai. Se, sånn. 3 opphøyd i nullte. Det blir 1. Når vi skriver en 0, så returnerer den bare 1. Hvis den 1, 3 opphøyd i 1, hva blir det? 3 opphøyd i, må jeg skrive det her selv kanskje, opphøyd i første jo 3. Sant? Så da sier den, vi skal gå gjennom denne loopen 1 gang, og da result 1 ganger 3. Og så fortsetter den sånn, og det sånn eksponensialen, ikke sant, eller eksponenter blir regnet ut med denne, det symbolet der. To the power of, sånn det heter på engelsk, result. Så hvis jeg vil printe ut den her nå, vi må returnere svaret som funksjonen vår har regnet ut. Så vi tar inn 2 verdier, vi regner ut en eller annen verdi, og så returnerer vi det svaret. Kjører jeg den her nå, så sier jeg at det 3. 3 opphøyd i nullte
1, 3 opphøyd i an er 9, fordi 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3 blir 9, og 3 ganger 3 ganger 3 blir 27. Ok, da har vi laget en eksponensialfunksjon, vår egen eksponensialfunksjon. Så nå har vi brukt litt sånn, det kanskje ikke så spennende, sånne mattefunksjoner. Så nå kan vi lage vår, for eksempel, vi kan lage en funksjon som håndterer lister på en eller annen måte i stedet for disse mattefunksjonene. Vi lager nå en liste. Jeg kaller den for my list. Ikke det beste variabelnavnet, for det liksom ikke veldig beskrivende, men siden det et lite kodeeksempel, så bryr jeg meg ikke så mye. Hvor lenge varer eksamen? 2 timer pluss oppsummering, det ikke det? Og den skrives sånn som det her. Jeg kan skrive 54, 8, 37, jeg bare tar tallene som jeg har brukt her, 66, 56, 78, 77, 37, 76. Har jeg skrevet noe punktum her? Ja, det har jeg, vet du. Og 6. Så, nå har vi en liste med litt sånn tilfeldige tall. Nå skal jeg lage en funksjon som lar meg hente ut det største elementet i en liste. Skal vi se om noen av dere klarer å komme opp med den koden selv, og så bare poste den i kommentarfeltet, eller i comments her, skal vi se om hvem av oss som først. Jeg må forklare koden samtidig som jeg skriver den, så dere må gjerne komme med egne metoder og finne det største elementet på. Så jeg må definere en eller annen funksjon, ikke sant? Den funksjonen kan jeg kalle biggest element. Da lager vi en sånn liten denne parameteren kan ikke gis. Noe som gir parameter focus out, value is not used. Du har skrevet en til. I tkinter må man sette en parameter i funksjoner for å kunne bruke funksjoner som event handler. Du snakker om sånne commands. Ikke sant? Når du trykker på noe, så skal du henvise den til en funksjon som en command. Og det gjøres litt spesielt, ja, og jeg har tatt det med noen sånne kodeeksempler som jeg har tatt tidligere, hvordan du bruker en function sammen med en knapp. Men det litt spesielt, ja, det helt riktig, men og det kan løses på et par forskjellige måter. Codemy har, jeg har henvist til Codemy en del, men Codemy for eksempel har et par YouTube-videoer, eller de har mange YouTube-videoer, men de har et par YouTube-videoer på hvordan du håndterer sånne situasjoner som det der. Så hvis du ikke finner den, så kan du eventuelt sende en e-post til meg, så skal jeg se om jeg kan finne igjen en sånn video til deg og sende den videre. Ja. Ok, så vi lager en eller annen funksjon. Den skal lage en biggest element. Ja, vi skal hente ut det største elementet. Og vi må jo da ta imot en eller annen liste. Vi skal ta imot en eller annen liste, ja. Og så må vi ha en variabel som kanskje holder på det største elementet. Sånn jeg tenker nå. Vi må gå gjennom hvert element i lista. Og så ser vi, er det elementet større enn det elementet jeg hadde fra før. Så si for eksempel, hvis jeg starter på element 0. Bra. Hvis jeg starter på element 0, og så holder jeg på den verdien, og så ser jeg på neste element. Er den større enn det forrige elementet? Hvis den det, så må jeg ta vare på den i stedet. Det logikken. Så jeg må ha en variabel som holder på foreløpig den største verdien, ikke sant? Og den starter på list 0. Og så skal jeg gå igjennom da, alle elementene i lista. For i in list, my list. Og den her skal være LST, sånn.
Og det skal jo selvfølgelig denne her være også. LST, sånn. Hvis I er større enn biggest, altså hvis det neste elementet er større enn det forrige elementet vi så på, så skal vi sette biggest til I. Sånn. Og så når vi ferdig med å kjøre gjennom hele lista, så må vi jo da ha funnet det største elementet, ikke sant? Fordi vi går her. 56 er 8 større enn 56? Nei. Er 37 større enn 56? Nei. Er 66 større enn 54? Ja, så da holder vi på den, og så går vi videre helt til vi har funnet den største verdien. Og da, return. Biggest. Og så skriver vi print. Biggest element I my list. Sant? Det 78. Det det største elementet I den lista. Har vi fått noen gode forslag I chatten her? IX minus I for I in my list if... Ja, men du har ikke laget en funksjon her da. Det var hele poenget med det, ikke sant? Vi skal lage en funksjon som returnerer det ferdige elementet. Så det som fint med funksjoner da. Dette har jeg jo forelest til dere også, men det som så flott med funksjoner at vi kan bruke dem på nytt. Den øker reusabilityen I koden vår, ikke sant? Vi trenger ikke å skrive denne biggest element flere ganger nå. Nå har vi allerede laget en kode som finner den største elementet. Så det vi kan gjøre da for å rydde opp koden vår, det blir å lage en egen new Python-file som heter myFunctions for eksempel. Og I myFunctions så kan vi legge disse funksjonene som vi har skrevet fra tidligere. Vi kan bare flytte den ut hit. Og så her da, nå vet den jo ikke hva biggest element ikke sant? Fordi biggest LM, fordi den har jo ikke, den ser den jo ikke I skriftet her, så vi må importere den fra den andre filen. Så from myFunctions import, hva var den het da? Biggest LM. Nå fungerer det helt fint. Og nå har vi øket lesbarheten på koden vår. Nå det lettere å se hva som skjer her, ikke sant? Spesielt hvis vi har et funksjonsnavn som gir mening. I stedet for å ha hele denne funksjonsdefinisjonen her inne I skriptet vårt, så har vi flyttet den ut, vi har ryddet opp koden vår, og nå ser vi bare, vi har en liste. Jeg kjører en funksjon på den lista som heter BiggestLM. Det ganske åpenbart hva den gjør, ikke sant? Den henter ut, returnerer det største elementet I den lista. Og den tar imot en liste. Hvis jeg vil se funksjonsdefinisjonen på denne, så kan jeg trykke Ctrl og så trykke på den, og da henter den meg til funksjonsdefinisjonen for den funksjonen. Nei, det ikke automatisk stryk hvis du ikke har minst 5 widgets for det som lager tekintervjuer. Det bare... dere får mer poeng hvis dere har alle 5. Så når eksamenskarakterene blir satt, så får dere en viss total poengsum ut av, eller dere får en viss poengsum ut av en total, og så blir karakterene satt med hjelp av den karakter, eller totalscoren. Yes, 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 yes. Var det noe mer å si om det her? Hvis jeg nå har et annet skript, så kan jeg bruke denne koden her igjen, ikke sant? Hvis jeg har flere skript her som skal finne det største elementet I en liste, så har jeg allerede den funksjonen, og så kan jeg bruke den igjen. Jeg kan bruke den flere ganger her også. Så det rydder opp koden min, den blir mer lesbar, og vi har brukt dette dry-prinsippet, ikke sant? Don't repeat yourself. Hvis vi skal finne det største elementet flere ganger. Yes. Telles button, label og entry som widgets I tkenter. Yes, det gjør de. Veldig bra. Veldig bra. Jeg kan for så vidt
Gi meg 2 sekunder, skal jeg finne den definisjonen som jeg fant her om nå. Python-dokumentasjonen definerer nemlig hva som er widgets for dere. Godt spørsmål. Har jeg den her? Her. Tekinter har button, check button, entry, frame, label, label frame, menu button, panel window, radio button, scale og scroll bar. Så den har ganske mange forskjellige widgets som dere kan bruke det. Andre altså combo box, notebox, progression bar, separator, size grip, tree view, you name it. Så jeg har veldig mange widgets som dere kan leke dere med. Bra spørsmål. Ok, vi tar et eksempel til før vi gir oss for dagen, og så skal jeg være her litt til bare for å ta noen spørsmål, hvis dere har noen spørsmål, og så flytter jeg meg over til øvingsteamene, og så kan vi møte oss igjen der, hvis dere har noen spørsmål som dere vil ta face to face, one on one, så kommer jeg til å være der, i hvert fall fra klokka 2. Så tar vi det derfra. Ok, så, nå angrer jeg meg litt, jeg skal bruke denne her lista på nytt. Nå skal jeg lage en sorteringsfunksjon. En funksjon som går gjennom en liste og sorterer den på minst til størst, altså i stigende rekkefølge. Vi har jo innebygde funksjoner for det her, men det viktig å se hvordan funksjonen bygd opp, hvordan vi tenker når vi lager våre egne funksjoner, eller lager vår egen abstrahering, som det heter, ikke sant? Vi trenger ikke å tenke mer på sortering av hvordan det gjøres. Vi bare lager en sorteringsfunksjon, og så bruker vi det når vi skal sortere noe, ikke sant? Vi trenger ikke gjøre det hver gang. Yes. Og når det kommer til sortering. Sortering er en av de store temaene innenfor algoritmer og datastrukturer, som det er så mange måter å sortere ting på, og alle disse måtene å sortere ting på har en forskjellig... Noen mer effektive enn andre, noen raskere enn andre. Og vi har det som kalles O-notation og sånne ting, eller O-ven-notation, som sier noe om hvor rask en algoritme er, hvor rask en funksjon er på å sortere noe, for eksempel. Yes. Og den måten vi skal sortere på nå, det er egentlig en sorteringsfunksjon, eller en sorteringsalgoritme, som heter Bubble Sort, og det er en av de enkleste sorteringsalgoritmene som er ute der. Men det, bare ha det i bakhodet, det finnes så mange måter å sortere en enkel liste på. Noe jeg liker å se er, hvis dere går på YouTube og så søker dere på for eksempel visualized sorting algorithms, så kommer dere til å se at sammenligner dem sikkert hundrevis av forskjellige sorteringsalgoritmer. Yes, ok, så vi skal lage en funksjon. Vi kan legge den her, for da blir det litt ryddere, ikke sant? Vi definerer vår egen funksjon her. Vi kan fjerne denne biggest element nå, vi trenger ikke det enda mer. Vi skal lage en funksjon. Def står for define, ikke sant? Definerer funksjonen vår. Den funksjonen heter, vi kaller den for bubble sort. Bubble sort. Den tar imot en liste som jeg kaller for temp list. Den tar imot en liste som heter templist. Uh,
Og så skal jeg gjøre noe litt rart. Jeg kan skrive det først, og så skal jeg forklare hva dette er. LST er lik templist.copy. Og hva er det jeg gjorde der nå? Hva er denne copy-funksjonen? Det kan hende noen av dere har kommet over allerede og sett denne copy-funksjonen. For å forklare det litt enkelt her, hva er copy? Slette denne greiene her forløpig. Hva er copy? I minnet deres, datamaskinen har jo et visst minne. Den ble ikke, ok. Nei, der ble den. I minnet deres så har dere, det blir veldig rotet, ja, ja. Dere har ting lagres som bytes i minnet deres, ikke sant? Og i minnet så har dere en minneadresse, adresse der, og så har dere verdier, ikke sant? Byte-verdier 0100100, ja, ikke sant? Det skal være 8 av de, sånn, ikke sant? Så det er en byte. De lagres i byte. Og så har du flere adresser, og så lagrer du masse verdier, flere adresser, masse verdier. Så det er sånn ting lagres i minnet, ikke sant? Når du setter opp en variabel, skriver du i programmet ditt, ikke sant? Var 1 er 10. Så sier den, hvor mange bytes trenger jeg for å lagre verdien 10? Og så tar den opp en viss andel av disse minneadressene her, og så lagrer den den verdien 10, ikke sant? Så den starter et sted i minnet, og så slutter den et sted i minnet. Ok, det var kanskje mer teori enn dere trengte å vite, men nå har dere hørt det i hvert fall. Når jeg lager en list, for eksempel, list, og så skriver jeg at den er 12, 2, 4, så tar den et visst plass i minnet, sier at han har blitt lagret her da. Jeg tar mer en plass enn det, men bare for ideen sin skyld, så har den blitt lagret der. Når jeg skriver at nullist er list, jeg kan kalle denne m-list da, bare for list er ikke et bra navn, m-list. Da sier jeg ikke, ta denne lista her og lag en ny liste som er lik den. Jeg sier faktisk, nå peker denne variabelen her til det samme stedet i minnet som denne gjør. Hvis jeg nå da endrer nullist, så endrer jeg også mlist. Så det er en litt sånn spesiell sak i Python, ikke sant? Hvis jeg nå sier, jeg kan illustrere det her. Hvis jeg skriver mlist, list, er, jeg vet ikke hvilke verdier jeg brukte til, da var det 12, 2, er det noe, 6. Og så printer jeg den, sant? Mlist. Og så må jeg selvfølgelig kjøre den da, jeg kan flytte meg hit til main igjen. Så da printer jeg den. Så sier jeg newlist er lik mlist. Mlist. Og så kan jeg printe ut den også, men ja. Og så sier jeg newlist sin indeks 0 er 16, for eksempel. Og så printer jeg ut M-list igjen, den første lista her. Skal vi se hva som skjer. Nå har jeg altså endret verdien i nullist. Men det endret også verdien i M-list. Se det, jeg har printet ut M-list to ganger her. Jeg endret bare nullist. Det er et litt sånn spesielt tilfelle. Og derfor bruker jeg denne copy her, for det den gjør er at den lager bare en identisk
liste i minnet et annet sted i minnet. Så nå refererer de til to forskjellige lister, ikke samme lista. Det er den copyen. Så nå har jeg forklart det, nå håper jeg det gir mening. Yes. Copy. Og så sier vi hvordan fungerer denne bubble sort algoritmen? Oi, nå har jeg mange spørsmål i chatten her. Jeg kan ikke si for mye om hvordan eksamen vil bli strukturert heller, for det liksom grenser på det også, men... Du får se. Har brukt Codemy. Men han får jo ikke pep out warnings, nei. Han får ikke pep out warnings, så det er jo fordi at han, det idle? Han koder i, eller det Sublime? Jeg litt usikker på hvilket IDE han i Codemy bruker. Nå klokka 11. Vi kjører på, vi driter i pausa, så blir vi ferdige her nå, så det er ikke så mye igjen nå, så jeg skal gjøre ferdig den der sorteringsalgoritmen, og så vi egentlig ferdig. Jeg kan svare på noen flere spørsmål. ja, så han bruker vel Sublime eller annet, og så kjører han den direkte i terminalen, tror jeg. Han gjør. Og da får du jo liksom errors og sånne ting i terminalen, men pepward warnings jo liksom del av IDE-et ditt. Så PyCharm veldig flinke på å plukke opp pepward warnings. Jeg kan ikke, jeg vet ikke med andre IDE-er, men det finnes helt sikkert plugins til for eksempel Sublime hvis de ikke klarer det off the get-go, og bare laste ned en eller annen plugin som klarer å lese pepward warnings. Helt sikkert. Ja, all right. Hvordan fungerer bubble sort? Det enkleste måten å forklare bubble sort på er egentlig den må gå gjennom list. Først så ser den her, han går gjennom lista en gang først. Så ser han, denne større enn denne? Right? Ja, i koden min så har jeg skrevet, denne større enn denne? Hvis det sant, så bytter de plass. Så hopper den opp en indeks, og så sammenligner den de to neste. Og så hopper den opp en indeks, og så sammenligner den de to neste. Du ser at han blir ikke ferdig med å sortere alle i første omgang. Han må faktisk gå igjennom lista like mange ganger som det elementer i lista. Så for eksempel første omgangen da, så sier han 54 større enn 8. Ja, det stemmer. Da må de bytte plass, ikke sant? Da sier han 8, 54. Så går han hit, og så sier han disse to større enn hverandre. Ja, det de. Så da bytter han plass på 37 og 58, var det det? Og så fortsetter han sånn oppover. Men 56 for eksempel vil jo fortsatt bli over... Det var kanskje et dårlig eksempel, men 56 vil for eksempel fortsatt bli over 6 her, så det blir noen sånn ting som ikke helt riktig på første omgangen, så han må gå gjennom lista flere ganger. Så, her så skal vi starte. For i, eller vi kan først finne hvor lang den lista, hvor mange elementer det i den lista, og det kan vi skrive sånn, n lengden, den har vi brukt tidligere, lengdefunksjonen, den finner ut hvor mange elementer det i en liste. Og så sjekker vi det på den LST her. Hvor lang den lista? For i in range n minus 1 akkurat grunnen til n minus 1 det fordi at det ikke nødvendig å gå igjennom, for han starter på 0, og så da blir det, da holder det med n minus 1.
Ja. Sånne ting er ikke noe problem. Dokumenter det i rapporten din, selvfølgelig, men vi får til det, altså. Det er ikke et så problem i det hele tatt, egentlig. Ok. Så vi må gå gjennom lista like mange ganger som det er elementer i lista. Og så starter vi på første element. For J. In range. Skal vi se. Han starter på element 0, og så jobber han seg opp til en minus i minus 1. Da ser jeg at det er kanskje litt mye av det her som jeg burde brukt litt mer tid på å forklare, men det her er mest en sorteringsalgoritme. Poenget er at vi må gå gjennom hvert element, ikke sant? Hvis det elementet Sånn. Hvis det elementet, J, er større enn det neste elementet, J pluss 1. Hvis det elementet, altså nå står vi og ser på det elementet her. Hvis det elementet er større enn dette elementet, er det vi tester nå. Hvis det er tilfellet, så legger vi denne verdien til det elementet i en sånn midlertidig placeholder-variabel som jeg kaller for temp, kort for temporary. Og så sier vi, fordi at hvis vi bare begynner å flytte på de og sånn, så begynner vi å overskrive hverandre og sånn, ikke sant? Så jeg må først holde på en verdi, og så kan jeg flytte den andre dit, og så kan jeg flytte den dit. Ellers så mister vi noen verdier i den prosessen. Så sier jeg LST J er lik LST. Så nå, det eneste jeg gjør nå, er at jeg bytter plass på de, ikke sant? Jeg bytter plass på elementene. Så da holder jeg først på det første elementet, så flytter jeg den hit, og så flytter jeg den hit etterpå. Det er det den tempen her, jeg bare holder på den til jeg har fått flyttet den andre. J pluss 1. Og så LST. Og så må jeg gjøre det motsatte, ikke sant? Jeg må si at denne her, det neste elementet, er lik temp. Så nå har jeg gjort det jeg akkurat forklarte, ikke sant? Temp, hvis jeg har de to verdiene. Hvis denne er større enn denne, så skal de bytte plass. Så da tar jeg denne verdien, og så holder jeg på den litt. Og så det er den temp. Og så flytter jeg verdien i i til i pluss 1. Unnskyld, fra i pluss 1 til i. Og så setter jeg en temp der igjen, så da har jeg byttet plass på det. Uten å slette eller overskrive den andre. Og så til slutt, så returnerer jeg LST. Ok. Ok. Så nå, print. Skal vi se om det funker. Trommevirvel, please. Unnskyld. Og så må jeg importere, selvfølgelig. Jeg må importere denne from my functions import bubble sort. Og bubble sort tar imot my list. Så kjører jeg den. Ta-da! Nå har vi laget vår egen sorteringsalgoritme. Så den gikk altså, han startet på begynnelsen, og så bytte han plassen på de, hvis den ene var større enn den andre. Så gikk den oppover, sånn, hele veien. Og så startet han på nytt. Og så gikk den igjennom igjen. Igjen, igjen, igjen. Like mange ganger som det er elementer i lista. Det er en ganske enkel sorteringsalgoritme, og den kommer dere til å få se i algoritmer og datastruktur igjen. Bubble sort, så har du noe som heter quick sort, og mange måter og mange tankeganger
å sortere ting på. Skal vi se. Jeg kan printe my list her først, så ser dere at det først så er den usortert, og så blir den sortert. Hva hadde skjedd hvis jeg ikke tok med denne copy-saken her? Det eneste som hadde skjedd da, var at den hadde faktisk sortert denne lista. Han hadde sortert denne lista, i stedet for å returnere en sortert versjon av den lista. Så det, derfor brukte jeg denne copy. Så jeg har laget en funksjon. Jeg har definert den her. Den heter bubblesort. Den tar imot en liste. Den sorterer den lista, og så returnerer den sorterte versjonen av den lista. Her printer jeg ut den sorterte lista. Det er alt jeg har gjort. Ok. Det var de fire eksemplene jeg har tatt med på funksjoner. Jeg håper at dere kanskje fikk hamret inn litt, liksom repetert litt hva funksjoner er. Husk hva en parameterargument er, husk hva en funksjonsdefinisjon er, hva et funksjonskall er. At de kan returnere verdier, ikke sant? De må ikke returnere verdier, men de kan returnere verdier. Det er liksom kjernen og det viktigste å kunne når det kommer til funksjoner. Ok, skal vi se om det er noen flere spørsmål jeg kan svare på i chatten her nå, eller så gir vi oss for i dag, og så kommer jeg på øvingstimen i dag, så er vi der lenger enn vanlig. Jeg møter opp klokka 2. Som jeg sa tidligere, det ikke et problem egentlig. Ja, da er vi ferdige egentlig. Jeg blir her i et par minutter til å svare på noen spørsmål i chatten. Hvis dere trenger det, men vi avslutter videoen her. Lykke til med prosjektet. Lykke til med eksamen. Det kommer til å gå helt fint. Jeg vet at det er mange som er stresset mot eksamen, men det kommer til å gå bra. Og så ses vi vel igjen neste semester også, hvis vi ikke ses før. Ha det bra!